Hei, jeg heter Mai-Britt Aalberg, kommer fra Nord-Norge. Kommer til Oslo fra Mal hos Svetlana. Jeg har ingen erfaring med oljemaling fra før, men ser at det er noe som jeg virkelig kunne tenkt meg til å fortsette med etter å ha lært masse, masse på dette kurset i popartfigur. Jeg vil virkelig anbefale det på det sterkeste. Meget bra kurs, både pedagogisk godt opplagt og veldig mange teknikker og fargekomposisjoner og komposisjon av bildet. Veldig, veldig bra. Jeg kommer tilbake.